leste her i avisa om en merkverdig mann. Tenk 15 millioner spenn i årslønn hadde han. Tenk 15 millioner, hva kjøper du for dem? Det er jo visse grenser for hva du kan ta med hjem. 10.000 underbukser har han saktens råte da. 10.000 underbukser kan jo være kjekt å ha. Og de kan være fine med gylf og perlemor og størrelse ekstra large om lille mann er stor. Og han som jo er direktør og strever veldig hardt blir sikkert klam i hakket, det er mer enn åpenbart. At han bør skifte truse, han trenger jo i grunn 10.000 underbukseskift hvert tiende sekund. Problemet er nok vasken og en lang nok tørkesnår på flere kilometer rundt om huset der han bor. 10.000 hvite truser som veier flott i vind, så det er hevet over tvil at her bor gutten sin. Sånn kan du lese nyheter på kryss og ganske fritt. Men se, her står jo siste nytt, og det står svart på hvitt. Vår direktør fikk sparken, han hadde spilt hasard. Med mange arbeidsplasser tapt og mange en milliard. Konsernet er en statsbedrift, og staten er jo vi. Så du og jeg som arbeidsgiver har vært rimelig. Nå svever han i fallskjerm der oppe himmelhøy. Sett herfra er det